Gressklippere. Disse onde maskinene som bringer oss ut fra den kjølige skyggen på balkongen, og ut for å svette og slite, bare for å kunne ha den store gleden av å kunne gjøre det igjen om en eller to uker. Det kan være ganske irriterende når du en glohet sommerdag sitter på verandaen din og hygger deg med iskald drikke, og så kommer kona di og sier at du må klippe gresset. Du sier at det er for varmt og at det kan vente til i morgen, men så ser hun på deg med et blikk som om hun er en romersk keiser som kommanderer gladiatorene ut i arenan. Så må du forlate denne behagelige tilværelsen for å klippe gress. Gladiatorer klippte faktisk en god del gress. Hvis man med gress mener salat, og hvis man med klippte mener spiste, for alle gladiatorer var vegetarianere. De ble ofte kalt kornmenn på sin tid. Mye plantefôr fører som kjent til mange dobesøk, så jeg skulle likt å ha sett dokøen i Colosseum. Så, du går for å hente gressklipperen i garasjen. Der står den og gliser skadefro til deg. Du ser stygt tilbake på den. Du fyller på litt bensin og triller den ut i Colosseum for å bekjempe din fiende. Når du så drar i snora for å starte, svarer gressklipperen med et kort, nektende. Du drar en gang til. Svarer klipperen. Du drar en tredje gang, og denne gangen går klipperen motvillig med på å starte. Så begynner du å trille den bortover plenen. Du begynner allerede å kjenne litt svette i panna, og lengter tilbake til glasset med kald drikke på verandaen. Plutselig hører du en stemme. Ut og klippe gresset, ser jeg! Det er naboen som sitter på sin veranda, med katta si på fanget og et glass iskald drikke i hånda, mens hans robotgressklipper durer bortover plenen hans. Han sitter der på verandaen sin og gliser skadefro mot deg mens han stryker katta si. Han ser som en James Bond-skurk der han sitter. Sitter og ser på at 007 blir senket ned i syre. Og du fortsetter videre på din kamp i arenan. Men så hører du plutselig at gressklipperen begynner å flire. Sier den. Og så stopper den. Og gressklipperens onde latter blir erstattet av naboens onde latter. Så du løfter opp klipperen og ser under den. Der sitter det fast en stein på størrelse med en tennisball. Du kaster steinen ut av hagen og prøver å starte klipperen igjen. Sier den. Du drar en gang til og den starter. Og så fortsetter du kampen. Kampen mot romerkeiseren og bondskurken og gressklipperen. Du svetter og står på. Og til slutt er du endelig ferdig. Gladiatoren har seiret. Bond har reddet dagen. Endelig kan du sette den hersens klipperen tilbake i garasjen. Og dere vet begge at dere kommer til å møtes igjen. Du har kanskje vunnet slaget, men krigen er ikke over. Du lukker garasjedøra og går tilbake til verandaen din for å endelig kunne drikke den herlige iskalde drikken. Gressklippere. Disse onde maskinene som aldri lar oss få fred. Disse onde maskinene som tilbringer all sin tid for å gjøre våre liv elendige. Takk Gud for vinteren. Et halvt år uten gressklipping. Og til gjengjeld må vi bare måke snø, bære ved, sette opp fugleband, pynte tre og ha på oss 40 lag ull. Takk Gud for vinteren.